og velkommen til Vett og vitenskap. Jeg heter Gaute Einevold og vert for denne podcasten. Til daglig jeg professor I fysikk her på Ås, på NMBU, og for tiden også ved Universitetet I Oslo. Her underviser jeg kurs I fysikk og veileder også studenter. Og I tillegg driver jeg med forskning, hvor jeg forsker på hjernen, og spesielt bruker metoder fra fysikk for å prøve å forstå hvordan hjernen funker. Men I tillegg jeg interessert I mange ting, både innenfor vitenskap og samfunnet ellers. Det synes jeg veldig gøy å skjønne hvordan naturen og samfunnet skrudd sammen. Så jeg har drevet en del med populærvitenskapelig formidling. Siden de siste 20 årene har jeg vel vært mye I radio og TV, skrevet en del I artikler I aviser og magasiner, også blitt intervjuet en del, og så vært med som konsulent I et teaterstykke som hadde med fysikk å gjøre. Jeg har også skrevet 2 populærvitenskapelige bøker. I 2005 kom Naturens kode ut, hvor jeg var redaktør sammen med Eirik Newt, og I 2007 skrev jeg Hva fysikk? Og I sommer så hadde kona mi hjernerystelse, og hun da ble satt inne I et par uker og I et mørkt rom og hørte på podcaster for ikke å kjede seg. Og da måtte jeg lære litt om podcaster også, høre på noen podcaster, og jeg fant ut at dette jo en god måte å formidle ideer og vitenskap og kunnskap på. Så jeg bestemte meg for å lage en podcast selv, og målet da egentlig da å formidle ideer, kunnskap og vitenskap, egentlig å drive litt sånn gammeldags folkeopplysning, prøve det. Og utgangspunktet gjerne populærvitenskapelige bøker, både da innenfor naturfag og samfunnsfag, og hvor jeg da intervjuer gjester, typisk da forfattere, og som gjør at det da de som hører på har en bok å gå videre på hvis de ønsker å lære mer. Så tema velger jeg jo selv. Jeg vil en del store utfordringer som jeg har lyst til å ta opp, altså knyttet til klima, miljø, helse, far for atomkrig for eksempel. Men også ting som bare interessant I seg selv, ikke sant? Galakser og stjerner I universet, om det mulig å reise til Mars, hvordan hjernen funker, hvor smart kan kunstig intelligens bli, men også sånne ting som fra samfunnet, som for eksempel var bitcoin. Det en god idé? Hvordan fungerer det? Eller fenomenet fake news. Og det jeg opptatt av å skille mellom, kan si, objektive funn, altså vitenskapelige funn, og verdispørsmål. Altså, for et eksempel da, hvis vi ser på sigarettrøyking, om sigarettrøyking farlig eller ikke, altså helseskadelig, det I grunn et vitenskapelig spørsmål. Men gitt at sigarettrøyking farlig, og det har vi jo god dokumentasjon på, så spørsmålet hva vi skal gjøre med det. Skal vi nekte voksne å røyke? Skal vi legge på prisene veldig mye? Det også et stor grad et verdispørsmål. Og ofte blandes dette med vitenskapsspørsmål og verdispørsmål sammen. For eksempel så jeg nylig en undersøkelse som viste at om spørsmål om menneskeskapte klimaendringer, om mennesket påvirker klima ved å slippe ut CO2, at folk hadde ulike meninger om det I Norge, avhengig av hvor de bodde. Altså det var et forskjell på om de bodde I distriktene eller om de bodde I byer, på hva du mente om den saken. Og det det jo egentlig ingen grunn til. Altså dette et vitenskapelig spørsmål, så det ikke noen grunn til at folk I Norge skal ha ulike meninger om det. Men selve hvis det andre spørsmål om hva skal vi I Norge gjøre med for å for eksempel begrense da menneskeskapte klimaendringer, der kommer jo også verdier inn, og der det ikke så rart at det kan være forskjellige holdninger og verdier hos de som bor I byer versus de som bor I distriktene. Så det jeg prøver å få til her da I podcasten å få fram da kan disse objektive sannhetene, vitenskapelige sannhetene, som gjør at du som lytter kanskje får et bedre grunnlag da for å gjøre opp dine egne meninger om ulike spørsmål, avhengig av hva slags holdninger og verdier du har da. Så jeg håper du vil like podcastene, og I alle fall som meg da, lære noe nyttig eller I alle fall artig.